President, jeg ganske sikker på at Fremskrittspartiet godt i stand til å forsvare seg selv, men jeg registrerer at partiets talsmann har brukt opp sin taletid. Jeg er like overbevist om at det ikke er dagens sosialistiske partier som har monopol på hva som er sannhet og korrekthet, og hvordan like saker skal behandles, og har det objektive svar på dette. Men jeg tror vi vil alle sammen stå oss på å diskutere denne saken med litt større respekt enn å benytte denne hersketeknikk som jeg registrerer at saksordføreren og en del andre representanter nå gjør seg til talsmenn for. Det var faktisk saksordføreren selv når han tillater seg å redegjøre for at ingen andre forstår hva som er poenget i saken, som startet med å sammenligne med å spille på det norske fotballlandslaget, og om drakta på landslaget i fotball som kan sammenlignes med å ha en norsk soldatuniform på seg. Og jeg tror det at i en sak som dette, hvor både Fremskrittspartiet og Høyre drar inn sammenligningen med praksis i rettsvesen, praksis i politiet, så burde man unngå å bruke denne typen hersketeknikk. Det er et lavmål i den politiske debatten, men jeg registrerer etter å ha lyttet litt til andre saker i løpet av formiddagen, at den lange valgkampen er godt i gang. Og da er et hvert relevant argument som kan tjene saken å være til indirekte angrep på en politisk motstander tillatt. Det er ikke det denne saken handler om. Og jeg tror man vil stå seg på å ha større respekt i en sak og omtale en politisk motstander, og også tilnærming til en sak som åpenbart kan ha flere innfallsvinkler enn dagens flertallspartiet gjør seg til talskvinner og menn for.